Altså Bauhaus først og fremst en skole. Du hadde først Gropius og den tidlige perioden, hvor man til og med nærmest inne i en ekspresjonistisk fase. Så går man kanskje over i en mer vitenskapelig og funksjonalistisk fase, før Hannes Meyer blir direktør og går helt inn i en marxistisk, kollektivistisk tankegang, før Mies van der Rohe, den siste direktøren, avslutter det hele med en type arkitekturskole. Så Bauhaus for meg et stort utdanningseksperiment som skulle på en måte samlet de ledende skikkelsene fra det 20. århundrets kunst til å være lærere og utdanne nærmest et internasjonalt kull av elever som skulle ut i industrien og ut i kunstverdenen og på en måte spre disse ideene. Students would come and sign up for different workshops. They could work, for example, with metal or weaving or typography. But another option was to work with stage sets and costumes in the stage workshop. And already from the beginning, the stage was conceived as something central to the whole spirit of the school. What's really interesting about Slemmer's costumes is that they're built to, in a sense, restrict movement. Many of them are very big, heavy. They lock your body in almost into kind of a body suit or an armor. And the idea behind this was that you, through this exploration of the human body in architecture and in time, you'd be able to open up for new perspectives. So what might seem as limitations was really intended as a possibility to unleash kind of creative possibilities. So what we've decided to do here is to invite contemporary dancers from Oslo to animate the costumes. They will be here dancing on select weekends in the exhibition between 2 and 4, and they will bring to life Slemmer's choreography in a sense, but in a interpreted through a contemporary lens. Dette jo en forskningsutstilling på en måte, i forhold til altså, det at vi har bygd opp alt fra grunnen av. Det var virkelig sånn å starte med blanke ark. Og det som var interessant med denne utstillingen her, var jo at vanligvis når jeg gjør sånne store prosjekter, så leder kanskje disse røde trådene til det man kan kalle 20% med treff, da, hvor det noe materiale som verdt å stille ut. Mens her så bare traff nærmest hver gang. Altså, du kom liksom inn i, dro til disse studentene, så lå liksom fotografier fra Bauhaus der. Plutselig dukker det opp historier om at Marianne Brandt har bodd i Norge i Østerdalen, og så det en familie på Nesodden som har masse verker igjen. Eller at jeg treffer da Ivo Panaggi, futuristen som gikk ved Bauhaus. Barna hans bor liksom i Skåveien, ikke langt unna der hvor jeg bor. Og jeg kan dra hjem til den og finne verk. Så det har vært en veldig sånn givende utstilling også på grunn det er veldig mange som for å ta dette verket vi står ved siden av, da, Ola Mørk Sandvigs fotodagbok fra Dessau, som sønnen han sa til meg, ja, men dette har jo bare ligget og ventet i 50 år på at noen skulle komme og hente det og gjøre det dere gjør. Så det var en ganske takknemlig oppgave å kunne være også de første som på en måte gikk den veien vi gjorde. Mm.